Nå skal vi se på gjennomsnitt i frekvensfordelingen. Da skal vi lære å beregne gjennomsnitt i datamaterialet med enkle observasjoner. Og så skal vi lære å beregne gjennomsnittet i frekvensfordelingen. Fra tidligere så vet vi hvordan vi regner ut gjennomsnittet. Det er jo rett og slett summen av tallene, alle tallene vi har, delt på antall tall, eller antall observasjoner vi har. Vi kan skrive det matematisk på følgende måte. Gjennomsnittet av alle verdiene, eller observasjonene x, da skriver vi et x, og som er strek over. Det er lik de enkelte observasjonene, x1 pluss x2 pluss helt opp til xn, når vi har n antall observasjoner. Og det skal deles med antall observasjoner, så n observasjoner. Dette er en vanlig måte å beregne gjennomsnitt på. Der vi summerer alle observasjoner og deler på antallet. Vi kan bruke Excel også til å finne gjennomsnittet, og da gjør du det på følgende måte. Skriv inn alle tallene nedover i en kolonne, og helt nede så skriver du kommandoen gjennomsnitt, og så lager jeg to parenteser. Og inne i parentesen markerer du alle tallene du la inn, og inni parentesen, og så trykker du på Enter, sånn som jeg har gjort der. Så vi bruker kommandoen gjennomsnitt, og så markerer dem, og da får du gjennomsnitt automatisk av disse verdiene som du har lagt inn. Men så har vi gjennomsnitt i frekvenstabell, og det er litt mer vrient. For noen ganger får vi presentert datamaterialet i en frekvenstabell, og det gjøres når det er veldig mange observasjoner. Så det lar seg ikke gjøre å gi det enkelte observasjoner, det må være i en frekvenstabell. Og da ser vi på et eksempel på hvordan vi kan løse dette. Da skal vi finne gjennomsnittskarakteren for karakteren klasse, der er kalt karakter for x, og så er det fra karakter 1 til og med 6, og så er det frekvensen f for hver av karakterene. Og da har vi følgende framgangsmåte. Finn summen av frekvensene f. Multipliser karakteren x med frekvensen f. Finn summen av dette, altså av antall karakterer, det vil si x ganger f. Divider summen av antall karakterer med summen av frekvensene. Og da har du gjennomsnittskarakteren. Så her blir det gjennomsnittskarakteren er lik summen av x ganger f, altså karakteren ganger frekvensen, delt på summen av frekvensen. Og da kan vi løse det på følgende måte. Så da har vi karakter x, frekvens f, og så har vi x ganger f, og så må vi først finne summen. Vi må finne summen av frekvensen. Da har vi 1 pluss 4, som er 5, pluss 5 som er 10, pluss 3 som er 13, så er det 15, så er det 18. Så vi ser en gang til. 1 pluss 4 er 5, pluss 5 er 10, pluss 3 er 13, pluss 2 er 15, pluss 2 er 17, og ikke 18. Skal vi se, da skriver vi opp 17 her. Og så har vi x ganger f, det vil si 1 ganger 1, det er jo lik 1. 2 ganger 4, det er lik 8. 3 ganger 5, det er lik 15. 4 ganger 3, det er lik 12. 5 ganger 2, det er lik 10. Og 6 ganger 2, det er lik 12. Og så må vi summere dem. 1 pluss 8, det er lik 9. Pluss 15, det er lik 24. Pluss 12, det er lik 36. Pluss 10 er lik 46. Pluss 12 er lik 58. Så da har vi 58 her. Så nå skal vi ta summen av x ganger f, delt på summen av frekvensen. Så da har vi som følgende. 58 delt på 17, og det skal da bli tilnærmet lik 3,4. Så gjennomsnittet er lik 3,4. Du kan dobbeltsjekke disse tallene og sjekke om det er riktig. Og med det så sier jeg takk for nå.